sprek. Ja, det er det. Kom igjen! Ja! Kom igjen! Det gir meg utrolig mye å gi omsorg til andre mennesker. Ja, nå vet man at det vil bli mangel på mange forskjellige helsepersonellgrupper i fremtiden, men først så vil det bli mest mangel på helsefagarbeidere. Og vi må begynne å jobbe nå hvis vi skal klare den rekrutteringsutfordringen. Sånn! Gikk det bra? En av grunnene til denne kåringen er jo at helsefagarbeiderne, hjelpepleierne og omsorgsarbeiderne er ryggraden i Helse-Norge. Er de som utfører noen av de viktigste jobbene, er de som jobber tett til pasienten, er de som jobber på gulvet, men er kanskje den gruppen som får minst fokus. En god dag er når jeg vet at jeg har fått gjort en god gjerning for andre. Det bare slapper helt av. For like viktig som å rekruttere nye til helsearbeiderfaget, så er det noe å beholde og utvikle og verdsette de som allerede er der. Jeg har ikke angret et sekund på at jeg tok den utdannelsen. Ja, og da er det jo bare for oss i Fagforbundet å oppfordre alle ute på avdeling, hjemmesykepleie, sykehjem, sykehus, og finne den kollegaen de mener er den som bør være hele Norges helsefagarbeider.